stresset. Ja, jeg var egentlig mer stresset før i dag. Det er fra 12 til 14 timer hver dag. Så noen har gått ut etterpå til meg. Så virkelig en hard uke. Det er ikke noe vanskelig å synge ut. Nei, egentlig ikke. Jeg føler jeg har band i ryggen, så det går bra. Altså, i fjor var det veldig sånn, gøyt og mye energi. Det er veldig mye energi på senior også, men det er litt mer dyster. Stykket handler som sagt, eller som kanskje noen vet, om London på 1700-tallet, tror jeg det. Hvor en ond og egoistisk konge hersker. Så er det da en liten motstandsbevegelse som danner seg i undergrunnen under en liten pub. Og de setter seg et mål om å styrte kongen og gi makten til folket. Vi kan se at der er forskjellige scener, så går vi videre med de to knappene der. Så da kan vi hoppe gjennom de ulike scenene som vi har sett opp til teateret. Nei, det er faktisk ikke noe nærme enda, men når publikum begynner å komme, så blir det nok ganske mye kribling i magen. Nei, det blir jo sånn. Nærmere!